som dere ser, så neste skole ut Oslofjord Folkehøgskole. Da fikk vi en liten sånn stemningsrapport derfra. Så nå skal vi få et enda større innblikk i deres hverdag. En av de beste tingene med Oslofjord Folkehøgskole er fellesskapet. Og jeg føler at alle sammen er bestevenner her, liksom. Jeg går jo reiseliv, så vi har drevet med mye planlegging og reising og hvordan vi skal reise miljøvennlig. Fordi disse tider er veldig viktig å tenke på miljøet, så det er det vi har fokus på. Jeg går kles og design, og jeg lager min egen klær. Så jeg håper at jeg slutter skoleåret og lærer mye mer av det jeg håper. Jeg kan komme med min egen merske. Og det jeg liker med reiseliv da, er at vi får større global forståelse for flere kulturer og flere land, som er ganske viktig når man skal tenke på andre. Ja, jeg går musikkproduksjon, og her har jeg mulighet til å jobbe med prosjekter som jeg selv er engasjert i. Og så har vi store muligheter innenfor musikk. Vi har musikkstudio, vi har MacLab og flinke lærere som hjelper oss hele tiden. Jeg går reiseliv og global forståelse, og noe som er unikt med den linja er at vi får lov til å planlegge turene selv, og da kan vi lære mye om oss selv, om gruppa og vennene våre, og mye om et sted, og mye kultur, og du får liksom sett verden og sett på deg selv på en helt annen måte enn det du kan ha gjort før. Og det er også det samme med folkeskole, at du lærer mye om deg selv, som du ikke kan gjøre hvis du liksom går rett til studier eller hvis du har et friår hjemme. Og det synes jeg er veldig fint. Jeg går sosialt arbeid, og i sosialt arbeid er det rom for åpenhet. Vi har gode samtaler og diskusjoner, og det er lett å delta. Vi lærer om folk som er på utsiden av samfunnet, som for eksempel prostituerte og folk på gata. Vi kommer faktisk så tett på at vi skal sove en natt ute på gata. Og da er vi tilbake i studio, og med meg her så har jeg altså elevene Storm og Mina fra Oslofjord Folkehøgskole. Velkommen! Hei! Hei, hva skjer? Hvordan står det til på Oslofjord? Det går veldig bra nå, i forhold til korona og masse sånn. I storbyen så er det litt vanskelig, men jeg synes det er veldig god stemning, og vi finner på mye aktiviteter og sånn, om ikke ellers da. Ja, så gøy! Ja, for nå begynner det å nærme seg slutten av skoleåret. Hvordan er stemningen på huset? Har dere begynt å merke litt på det? Ja, definitivt. Vi merker at folk er oppe sent og henger veldig mye med hverandre i fellesarealene for å liksom virkelig se folk før skoleåret er over. Ja, vi har snakket om det med flere andre. Det er jo jeg og Hildegunn selv da vi gikk på folkeskole. De siste dagene var noe spesielt. Minst mulig søvn og mest mulig folk. Ja, det er veldig. Jeg lurer på, det høres jo ut som om, eller det ser sånn ut på dere, som dere er veldig fornøyde med å gå på Oslofjord. Hvorfor valgte dere å gå på akkurat Oslofjord Folkehøgskole? Altså, det er jo flere grunner til det, men blant mange ting så er det at vi er nærme byen, men samtidig som vi er nærme Oslo, så har vi også tilgang til natur og masse forskjellige aktiviteter, både ute og inne da. Men på grunn av covid så har vi ikke fått gjort alt vi skulle, men vi har fremdeles opplevd veldig mye da. Og så lurer jeg også litt på, hva er høydepunktet, dere kan si ett hver kjøpt, hva er høydepunktet deres i løpet av året? Mitt høydepunkt var nå klassen til Svalbard, som var mer enn fantastisk. Det var skikkelig god stemning mellom alle, og det var ganske tidlig i året, så alle fikk liksom blitt veldig godt kjent da. Og det minnet vi har deler sammen da, sånn resten av året da, og forhåpentlig resten av livet, som er godt. Det jeg vil nevne er at vi nylig har vært på paintball. Det var veldig gøy, det var blåtur, så det var en overraskelse da, det var skikkelig gøy. Så utrolig gøy. Ja, for hva linjer kan dere velge mellom på Oslofjord Folkehøgskole?
Vi har musikkproduksjon, og neste år får vi også vokal inn, så man fokuserer litt mer på sånn sang og sånn. Vi har sosialt arbeid Oslo, reiseliv og global forståelse, som jeg går, og så har vi design, klær og interiør. Masse forskjellig, med andre ord. Det er noe for alle. Det er nok for alle, rett og slett. Hverdagen på folkehøyskolen blir ofte preget av litt valgfag. Har dere masse forskjellig der også? Absolutt, vi har masse forskjellig. Vi har storbypuls, hvor vi er mye i Oslo. Vi har forskjellig trening, lage mat, åpen scene. Så det er liksom mange forskjellige ting å velge mellom. Da. Og så har vi elevene også veldig mye muligheter til å komme med forslag da, om ting vi har lyst til å gjøre. Og masse sånt, så vi har veldig mye påvirkningskraft på skolen, som er, tror jeg er litt mer unikt her da, enn andre steder. At vi kan være med og hjelpe å ha egne fagtimer hvis vi har lyst til det. Ja, det blir jo litt som det står på, jeg vet ikke om dere ser det, men på min og Hildegunns t-skjorte så står det «Nå er det du som bestemmer». Og det er jo... Ja, ikke sant? Stemmer godt, høres det ut, som for dere. Ja. Ja, men så bra. Ja, hva tenker dere er liksom viktigste grunnen da, til at noen bør søke akkurat Oslofjord Folkehøyskole? Jeg vil si at miljøet her er veldig fint. Det er, altså, folk får muligheten til å vokse sammen med Oslo. Og det er vel det jeg vil si. Ja, det er bare det. Oslo er liksom så stor del av Norge. Vi liksom, det er liksom hovedstaden, så det er noe litt sånn morsomt hvis du kommer fra en liten by noe sted. At du liksom kan se at verden er større, da, og det fokuserer også mye på her, liksom sånn viktig tema vi tar opp da, om verden og masse sånn, og problemer som liksom gjerne Oslo har, da, litt større byer og sånn. Ja, jeg skjønner. Det er så spennende. Får dere fortsatt den litt sånn boblefølelsen da, av å gå på folkehøyskole, selv om dere er sånn der i Oslo? Ja. Ja, den er der. Ja, ja, men så gøy. Det blir vel fort mange sene kvelder og masse intern humor. Ja, absolutt. Veldig. Ja, men så bra. Skal vi se. Ja, linjene dere har valgt å gå på. Hva var det liksom, var det noe spesielt dere så etter når dere var på jakt etter denne linjen dere skulle søke på? Jeg er stipendiat på musikkproduksjon, så jeg har gått der et år før. Men jeg valgte musikkproduksjon blant annet fordi lærerne i musikkproduksjon her er kjempeflinke. Men også fordi, for å drive med musikk, da, så er det også viktig at du har mange muligheter. Da. Og i Oslo så er det mange muligheter innen musikk. Så både på grunn av skolen, men også på grunn av Oslo. Ja, og jeg går reiseliv og global forståelse, og det er fordi jeg er veldig interessert i sånn verdensproblematikk, da, og det er mye jeg kan lære derfra. Og selvfølgelig reiseliv, det blir jo ikke noe veldig mye av, vi fikk jo Svalbard, som sagt. Men vanligvis så drar vi litt sånn steder der vi kan jobbe med problematikk, da, sånn andre steder sånn, med mennesker og masse sånn, da, som er veldig spennende. Ja, så dere har virkelig fått fordype dere i noe dere interesserer for begge to, da. Ja, men så utrolig gøy. Da får vi håpe at veldig mange tar turen til Oslofjord Folkehøyskole til høsten. For en variert hverdag, nærmest storbyen. Yes. Da må jeg bare si tusen takk for at dere tok turen hit til studio. Det var veldig kjekt å ha dere her. Jo, takk. Tusen takk. Dere får en fortsatt fin dag. I like måte. Jo, tusen takk. Da ser vi altså kontaktinformasjon til Oslofjord Folkehøyskole på skjermen. Så om du fikk noen spørsmål som du har lyst til å stille deg, så er det bare å ta kontakt på de plattformene.